Følg med og finn ut hvorfor denne maskinen fikk prisen som beste laptop på CS-messa 2017. Følg med her. Dette er en premium PC til ca. 17 000 kroner, ex-moms. Selve innpakningen skjuler nok dette litt, men dette er en maskin som er ment for å brukes til business, så her trenger vi ikke stilig innpakning for å bli imponert. Men jeg er mer spent på det som befinner seg på innsiden av pappen. Og her finner vi ikke mye plastikk. Dette er en godt skrudd sammen maskin, metall, solid, hengsler, ja alt kjennes og ser ut slik et premium kvalitetsprodukt skal gjøre. Du finner startknappen her på siden, og her er det bare å melde at Windows 10-oppsettet gikk kjapt og uten problemer. Jeg kan også si at maskinen er relativt fri for irriterende og unødvendig programvare som ofte følger med og treger ned nye maskiner. Dette er en maskin som egner seg spesielt godt til selgere eller andre folk på farten, og som trenger kraft i en mobil og lett forpakning. HP Elitebook X360 veier bare 1,28 kg, så dette er en tynn, lett og portabel maskin å ha med seg rundt. Setter du maskinen i teltmodus på denne måten, har du et perfekt verktøy til å vise frem presentasjoner eller demo på kundemøter. Velger du touchskjermutgaven i tillegg, blir det enda enklere å bla fremover i en PowerPoint-presentasjon. Og har du gjort et vellykket møte, kan du alltid se en liten video på toget hjem. Tastaturet er godt og behagelig å jobbe på, og er relativt likt det du finner på premiummaskiner. Det kan nevnes at tastaturet er bakbelyst, og er også i tillegg sølebestandig, så det tåler litt ekstra. Du får egne praktiske funksjonsknapper her øverst på knapperaden på tastaturet. Noen kjenner vi fra før, men HP har lagt til noen ekstra praktiske knapper, blant annet til å ta Skype for business-samtaler, og en praktisk knapp for å starte Outlook-kalenderen, som du kan se her. Du får en flott styreplate med glassoverflate og multitouch til å navigere enkelt rundt i Windows og programmene dine. Maskinen leveres med en i5-prosessor for normal kontorarbeid, eller en raskere i7-prosessor dersom du trenger mer krutt til å kjøre krevende applikasjoner. Vår modell er utrustet med en rask i7-prosessor. X360 kommer også med 8 GB minne om bord som standard. Det bør holde for de fleste, men du kan også få spekket maskinen opp med opptil 16 GB minne hvis du ønsker det. Vi anbefaler at du starter med en 250 GB SSD-disk, men vil du ha en større disk, kan du velge en 360 GB SSD-disk. Elitebook 360 kommer godt utrustet med porter og tilkoblingsmuligheter. I tillegg til en USB-C-port har også HP lagt til 2 stykk USB 3.0-porter, slik at du slipper å bruke dongler på eksisterende utstyr som du har. Du har også støtte for micro-SD-kort, som kan være praktisk når du vil overføre bilder eller film fra kamera. Maskinen kommer med HDMI-port, som er praktisk når du vil koble til en ekstern skjerm eller TV, og har også en kombinert hodetelefon- og mikrofontilkobling her på andre siden. HP Elitebook kommer også med alt du trenger for å være online tilkoblet og kommunisere. Maskinen støtter 4G, så du kan bare sette inn et microSIM-kort i porten som du finner på venstre side her. Du får trådløst med støtte for de fleste moderne standardene som du trenger. I tillegg så får du selvfølgelig Bluetooth, og som opsjon så kan du også velge å få NFC i maskinen. HP lover 16 timers batterilevetid. I praktisk bruk vil dette kanskje bli noe mindre, men dette er absolutt en maskin som har best batteriytelse og som kan vare gjennom hele arbeidsdagen. Elitebook X360 har en flott 13,3 tommer skjerm som er perfekt størrelse for å bære med seg rundt, ikke for stor og ikke for liten. Vår modell er utstyrt med en 1080p Gorilla Glass skjerm som også finnes i en touch-utgave. Jeg personlig synes at 1080p er nok oppløsning på denne type maskiner. 4K kan bli litt smått, men hvis du vil ha 4K, så kan du også få det på denne modellen. Skjermen drives av et Intel HD 620 grafikkløsning. På lyd har HP valgt å levere maskinen med 2 Bang Olufsen stereohøyttalere. Du kan styre volumet med volumknappen her på siden. Maskinen har også 2 mikrofoner innebygget, som er kjekt for Skype-samtaler. Kombinert med et bra HD-webkamera på 720p kan du enkelt kjøre videomøter på Skype med god lyd og bra bilde. Dette støtter også Windows Hello, som gjør at du kan logge deg på via ansiktsgjenkjenning på Windows. Maskinen kan også fås med HP SureView, og dette var en av løsningene som gjorde at HP vant utmerkelsen på CES-messen 2017.
Her kan du skru på et innebygget personvernfilter som hindrer innsyn til skjermen fra siden dersom du sitter på fly eller tog. Dette filteret kan du skru av og på etter behov via funksjonstasten på tastaturet. Når det gjelder sikkerhet, så har HP proppet maskinen full av sikkerhetsfunksjoner som skal ta vare på og beskytte brukeren. Her kan jeg nevne HP SureStart som sikrer BIOSen fra angrep. Og HP her er den eneste som har en dobbel BIOS som reparerer en BIOS som er hacket eller angrepet. I tillegg til å kunne logge deg på via ansiktsgjenkjenning har du en fingeravtrykkssensor her på siden. Den kan du også bruke til å logge deg på Windows hvis du heller vil det. Lydbok er også ekstremt holdbar. Den er sertifisert etter en militær MIL-standard, som gjør at den er designet for å overleve støt, fall og ekstreme temperaturer. HP har også utviklet en masse ekstrautstyr og smarte løsninger for maskinen som er virkelig verdt å ta en titt på. Her er alt fra docking til praktiske løsninger for flere skjermer. Dette er en premium kvalitetsmaskin for bedriftsmarkedet. God byggkvalitet og solid og gjennomtenkt design, støtte for ny teknologi som Windows Hello, pakket full med sikkerhetsfeatures som er viktige for bedrifter og trygge brukeren, lang batterilevetid gjennom hele arbeidsdagen og en knallgod skjerm gjør dette til et perfekt arbeidsverktøy for deg som er mobil og på farten. Det var alt du hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen og vil se flere videoer fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.